velkommen til meg og meg. Ja. Den nye kanalen. Ny. Takk, Chris. Takk. Okay. Ja. Det er en ny kanal. Den nye kanalen. Ja, takk igjen, Chris. Takk. Ok, takk. Bare glem det der. Ja. Vi bare starter. Det er nær døden opplevelser, så vær så god. Men, nytt. Okay. Sorry. Ja, men nei, Chris. Nå skal jeg fortelle. Ok, greit. Dere vet, ok. Okay. Nå lager vi en ny video om nær døden opplevelser. Ferdig snakka. Sånn. Nå ser vi video. Vi bryr oss ikke om... Nå ser vi video her. Ja, vi skal se video. Vi skal fortelle litt etterpå. Hva er det han er inne i? Paraglider? Hva er han inne i? Hold selv! Nei, helikopter eller... Nei, jo, det er bil. Det er rallyres. Ja. Nei. Hun dyttet den. Så, ja, jeg har sett den før. Akkurat det der. Nei, jeg har sett noen klipp her før. Ikke gjør det der. Ikke vær sånn syk. Men hvis dere gjør det og filmer det, da kan det enda at dere kommer på YouTube-kanalen. Men aller helst ikke gjør det. Aller helst. Vi vil ikke at dere skal bli skadet. Vi vil ikke at dere ser det våre. Skal bli skadet. Ok. Han tok av seg den ene handsken. Jeg tror ikke det er så veldig lurt. Jeg tror ikke det er meningen heller. Og så stopper han det, så jeg vet det. Han burde ikke ta hånda si foran deg. Det der går fort. Ja, Ok. Bare se nå. Følg med. Hva er det sånn? Det høres ut som en sånn sint baby som... Han stopper. Oi. Han blør jo, gjør han ikke? Sikringen hans er nede. Blør han? Au! Han hopper. Han skal hoppe, Johannes. Johannes. Nei, hva er det han gjør? Er han fartskjerm? Ja, jeg håper han har fartskjerm. Ja, der er han fartskjerm. Nei! Det der! Jeg hater å se på sånn her. Krasja de hverandre, eller? Nesten. Nei! Hva skjer? Hvis du kan se, det er ikke så alvorlig, men... Bare se! Se nå! Se! Fort! Se nå! Nå skjer det noe snart. Ha det! Holy moly, doly, soly, lava, loly. Ikke gjør dette her. Eller, det er helt greit å gå på en bro da, men...
Ikke gjør! Ikke gjør det der med ville! Ikke meg! Ikke fall med... Ikke få brå til å falle med ville, da. Ja. Turn down water. Au! Tror man snart lytter videoen, jeg. Ja, har vi brukt lang tid? Ja, har vi brukt lang tid? Har jeg blå øyne? Ja, jeg har blå øyne. Ok, har vi brukt lang tid? Bare se nå! Nei, vi har brukt 5 minutter, vi. Se nå! Det er det siste. Vi har brukt... Se! Bare se nå! Ja, bare se. Vi har 3 minutter igjen. Nei, 2. Han var ferdig! Ja, det var det! Ja, det var ferdig på den, og det var ferdig på... Nei, ikke på kanalen vår. Det var det. Men det var ferdig på videoen. Vet du hva? Vi skal lage flere videoer i dag. Flere. Og men det er ikke sikkert denne her kommer opp i dag. Vi skal spille litt Rocket League. Ja, fordi vi skal... Uff, han! Ok. Og nå, jeg har Xbox da. Ja, nå har jeg tid til å skravle, jeg. Ok, ja. Ok, så... Ja, denne her... Hva heter den? Kanalen? Nå, jeg klarer det! Denne kanalen. Ok, denne kanalen, den bryr seg ikke om sånn subscriber og sånn. Men hvis dere er subscriber, det hadde vært veldig... Hvis dere har lyst til å subscribe i det minste, da hadde det vært fint om dere skrev det i kommentarfeltet. Ja, hvis dere skriver det i kommentarfeltet... Ja, Johannes! Du er en skravlebøtte, alle vet det! Vi har et... Ha det! Nei, vi har et minutt igjen. Nei, du mener 35 sekunder. Ja, ok. Nei, se, det er jo litt sånn der. Som er. Ja, nå har vi 35 sekunder på... Nå er jeg... Ok. Så, vi står for å underholde dere. Dere fine personer. Johannes, vi må stoppe nå. Ja, ok. Ha det! Ha det.